Endelig kan en juble for ny Husøyvei. I Nasjonal transportplan som ble offentliggjort fredag, står det svært på kvitt at veiprosjektet til 130 millioner kroner skal prioriteres. Det har vært en enorm utvikling i tilknytning til Karmsundhamn og Husøy. Her har vært en stor interesse for å etablere seg. En har lykkes med den maritime satsingen på å få flyttet gods over på sjø. Og da har vi ikke klart å følge opp den utviklingen som har vært her med å etablere en vei til området. Fortell litt om arbeidet som har blitt lagt ned i å få til dette. Jeg tror første gang jeg var på møte med Karmsundhavn og Tore Gautesen, så snakket de om priser på 10-12 millioner kroner for å utbedre veien. Så etter hvert som vi har jobbet med det og kraven har blitt større, så har vi nå passert 100 millioner for å få realisert det. Så da, det har vært en lang vei. Det er selvfølgelig en helt annen kvalitet på den veien som kommer til å bli bygd nå i forhold til det som var tanken den gangen for å løse de prekære problemene. Men det har tatt mange år, og det er kjedelig at ting som er så nødvendige som dette skal ta så mange år, men det er desto mer gledelig den dagen vi kan stå her nå og se at prosjektet blir realisert. Husøyveien har vært et problem i årevis. Ja, her møter du bare det med den Bruno som står rett framfor nå, har en tonnasje som gjør at det er problemer for mange å gå over. Det er jo en helt forferdelig vei å gå her rent trafikksikkerhetsmessig. Det er jo med fare for liv og helse at folk kan sykle og gå her. Det er livsfarlig helst å bare kjøre bil. Så dette skal bli en stort fremskritt å komme seg videre på og få en ny trafikkutløsning her. For Karmsundhavn er den nye veien spesielt viktig. Torsdag tok havn og leveranse av ny mobil havnekran, og store utbyggingsplaner er helt avhengige av den nye veien. For oss så betyr jo det at vi kan fortsette den satsingen som vi gjør her på Husøy. I reguleringsplanen for den nye terminalutvidelsen så ligger det en begrensning hvor vi ikke kan ta i bruk terminalen fullt ut før veien er utbedret. Nå foregår det jo masse her. Vi tar ut masser og bygger opp et helt nytt næringsområde. De massene som tas ut, de fylles i sjø, som gjør at vi kan utvide terminalen. Det gjør vi i flere trinn. Vi skal jo også ta imot Rogfast masser her ute og fortsette. Vi bygger ut containerterminalen i første omgang nå, og vil fortsette å bygge enda lenger sørover etter hvert. Og da har vi fokus spesielt mot prosjektlast, havvind har vi en stor satsing mot. Så her skjer det veldig mye. Det viktigste for oss det er jo å klare å skape flere arbeidsplasser i regionen. Og det mener vi absolutt at vi her legger til rette for å få til. Sånn som veien står i dag, hva utfordringer opplever dere? Veien er for smal. Det er feil kurvatur og helling på den flere steder. Det er trafikkfarlig, rett og slett. Farten har vi fått satt ned for at det skal være tryggere, men det er faktisk også 1000 mennesker som arbeider på Husøy. Det er ikke gang- og sykkelsti, det er ikke lys. Det er mye lastebiltrafikk her, så det er en farlig vei. Hver eneste gang vi snakker med bedrifter på Husøy, så er på en måte Husøyveien et tema. Det er en begrensning for alle. Så det er flere bedrifter som sier at de må på en måte kalkulere inn at det ryker noe speil i uka, fordi det er så smalt når to lastebiler skal passere hverandre. Så det er langt flere enn Karmsundhavn som jubler over denne nyheten, det er helt sikkert. Dette er ikke forferdelig mange meter med vei. Vil ikke dette bare være å flytte problemet? Nå har vi hatt så mange prekære problemer i tilknytning til Husøy og aktiviteten som er på Husøy. Så det har vært veldig viktig å få denne veien, sånn at ikke den utviklingen her nede blir stoppt, og den maritime satsingen og suksesshistorien som egentlig har vært på Karmsund vil stoppe opp. Det har vi løst nå med denne veiprosjektet. Men så vet vi at vi har både en riksvei, eller en fylkesvei og en europavei oppe i krysset her, som ikke er tilpasset det nivået som vi ønsker oss. Så måte så flytter vi problemet, og vi må flytte oppmerksomheten vår rundt at nå er det neste problem som må løses, og så får vi håpe at vi har styresmakter som vil gi oss mer penger litt forere til å få etablere de ordningene.